don't you say what you want from me? Sitter vi som skal ikke at det skal være over helt ennå, i hvert fall. Maxime får øya på Tredjemann. Og får seg gjennom veggen også. Skal få med seg samtlige, ja vel! Kult! Fantastisk er Nito, bare fortsetter å levere som den gavepakken av der er en ny signering. Tent.no, det var 9 sekunder det der sto på. Vel? Ja, vel. Ballettdanser. Det man kaller style points. Det style points uten tvil her.